I går fortalte TV 2 om terapien seksualforbrytere, blant annet her på Ila, gjennomgår etter overgrep mot barn. Å utdele seg sånn i gruppe, det er veldig skambelagt og flaut, men samtidig så gjør det godt med å kunne ha noen å kommunisere med og fortelle. Men virker slik behandling forhindrer den nye overgrep? Ja, absolutt. Vi har hatt 400-500 pasienter til behandling, og bare noen aller få av de har hatt tilbakefall, og det er ofte fordi de bryter behandlingen. Hvis de gjennomfører behandlingen, så går det bra. Så enkelt er det ikke, mener psykologspesialist Pål Grøndal. Han har, sammen med to andre, gjennomgått en rekke studier som har sett på hvordan behandling av pedofile fungerer. Vi finner ikke at slik behandling har den ønskede effekten. Store studier sier at det er ikke så stor forskjell mellom de som har fått behandling og de som ikke har fått behandling. Og det er et paradoks, for vi vil jo gjerne at terapi skal virke, og vi vet at terapi virker generelt. Så vi må finne metoder som spesifikt kan redusere risikoen for nye seksuelle overgrep. Men det er vanskelig, dette spørsmålet.